I dette prosjektet som vi har kjørt nå, ikke vi så opptatt av selve kraftproduksjonen. Den vil folk ha, og de jobber med det, og de kan det, og de har apparat rundt det, og de får selge kraften sin. Så det som vi har hatt fokus på akkurat det med merverdien, kilowatt pluss som vi har kalt det. Hva kan vi gjøre utover selve produksjonen? Vi har jo lyst at bøndene og de som bor i distriktet skal eie og drive sin butikk og sine bedrifter. Ha regien mest mulig for sine ting. Og i stedet for da å tenke hva hindringer som så kan vi snu det, så kan vi tenke hva merverdien. Hvordan kan vi samarbeide med andre i vårt nærmiljø for at det skal bli en større vinning ut av det. Kan vi ha visningsanlegg? Kan vi knytte reiseliv til det? Kan vi produsere mat? Kan vi drive med industri? Hvordan kan vi bidra på å få den satsingen, bruke den bærekraftige energien til å skape næringsutvikling? Min bedrift på Tveito holder jo på med å utvikle på en måte ressursene på gården. Og da jo kraftproduksjon, og det også huset, hvordan du forvalter de gamle bygningene. Det jo 2 museer på gården her, og så har vi denne løa vi sitter i nå. Og den bruker jeg i samband med en annen bedrift jeg har mitt daglige virke i. Der har vi da kunder på besøk, og de tar vi opp her og serverer de lokalprodusert pølser blant annet, som også lagt på tunet. Etter en gammel oppskrift. Primært så det jo en varmeutvikling i en kraftstasjon. Det jo en kraft som egentlig ikke blir forbrukt på noen måte. Dersom du har mulighet til å nytte den, så jo det en gratis, mer eller mindre gratis kraft. Og noen kollegaer av meg som har bygd kraftverk i dalen har da et flisfyringsanlegg i Rosendal som de har da tenkt å nytte denne her varmen til å tørke denne flisen. Det et veldig godt døme på hvordan dette går an å få til. Vi veldig opptatt av å bruke lokale bedrifter. Altså, de som har restaurert kraftstasjonen, det lokale håndverksbedrifter. Og de bruker vi, så sant det mulig, så bruker vi de til alt. Sånt. Vi kjøper varer og tjenester lokalt, så sant det går. Og vi selvfølgelig, vi bruker klatrefirmaet Opplev Odda, som klatrer i Rørgata. Vi har konferanser og seminarer og banketter der vi bruker lokal mat, produsert og laget så langt det går. Så vi veldig opptatt av å skape en merverdi i lokalsamfunnet. Sammen med Vil Vite i Bergen så utvikler vi det vitensenteret som der. Så det jo for at unger skal få en positiv tilnærming til kjemi- og fysikkfag, og matematikk og litt sånn. Og så vi driver hovedsakelig undervisningsopplegg, men vi har åpent om sommeren til vanlige turister. Og det viktigste vi kan gjøre som offentlige aktører å bygge opp kompetanse. Sånn at disse som driver med det blir gode bedriftsledere. Gode både på det forretningsmessige området i produksjon og på markedsføring, på å fortelle ut av at de gode, på å klare å skaffe kunder, klare å få gjenkjøp, og alle disse tingene som bedrifter alltid har måttet jobbe med. I landbruket så har en hatt mye fokus på produksjon,
Men her snakker en om alt ifra en utbygging, produksjon av kilowatt, og til å finne nye områder, og til å selge det. Så en blir mye mer hele verdikjeden. For energien går jo på tvers av landegrenser. Vi selger energi som blir eksportert, og ren energi er det jo alt for lite av i verden. Så hvis vi også kan da samarbeide rundt merverdien, så har vi jo fått enda et felles element på å ha fokus på fornybar energi og bærekraft. Da er det vinn-vinn. Det er det vi er ute etter.